trygg og rolig tilværelse, men noe eller noen ønsker ikke å la familien være i fred. De lever som i en skrekkfilm. Her er åndenes makt. Familien Vestad gledet seg til et rolig liv på land, men det var noe helt annet som ventet dem i deres nye hus. Nå er jeg skjelven og klam i hendene. Så sto det der mannskikkelse og rista i senga. Føler det at det er noen som vil jage oss ut? Jeg vil bare være ute en tur her, så det er så pressende energi. Vi er i Skarbøvika i Ålesund kommune. I kveld skal du få møte familien som bor i huset bak meg. De ante ingenting om hva eller hvem som ventet dem da de flyttet inn i huset for første gang for 8 år siden. Velkommen til Åndenes makt. Ålesund ligger vakkert til ved inngangen av verdens mest berømte fjorder. For 100 år siden bestod byen av trehus, men etter en voldsom brann i 1904 forsvant nesten hele bebyggelsen i flammene, og utallige familier ble hjemløse. Byen ble gjenreist, denne gangen i stein, og i dag er Ålesund hjemstedet til over 40 000 innbyggere. Få kilometer utenfor byen ligger Hessøya, og i den lille Skarbøvika bor familien Vestad. Da de kjøpte huset sitt for 8 år siden, gikk en drøm i oppfyllelse. Det vi liker best her, det er som å bo på landet. Det er trivelig her ute, greie naboer, og stille og rolig gate, og vi trives veldig godt. Men lykken er ikke langvarig. Kort tid etter at de har flyttet inn, begynner ting å skje i huset. Ingrid føler at familien ikke er alene. Og en kveld hun kommer hjem fra butikken, opplever hun noe som forsterker mistankene hennes. En kveld for noen måneder siden så kom jeg kjørende her nå. Ungene for ned på veien, og jeg skulle ned på veien og få dem med meg inn hjem. Og da kikker jeg tilfeldigvis opp på huset og ser da i det venstre vinduet, så viste det seg da et ansikt. Og det var det så rett ut på meg, og jeg så rett opp på ansiktet. Og stod der som forsteinet. Når jeg kom inn, så var her ingen. Jeg kikket gjennom hele huset. Alt var stille og rolig. Fornemmelsen av ikke å være alene blir sterkere. Og en dag Ingrid står på kjøkkenet og jobber, føler hun at noen prøver å skremme henne ut av rommet. Følte det at det var noen som tok meg rundt magen, og følte at det gikk oppover mot halsen. Jeg følte meg rett og slett kvalt. Jeg følte at jeg fikk problemer med å puste. Så jeg gikk ut i gangen, og da var det helt vekk. Men så snart jeg gikk inn igjen og stilte meg på akkurat samme plassen, så begynte det på henne igjen. I begynnelsen så trodde jeg at noen innbiller meg ting, men så oppdaget vi etter hvert at det var mer enn som så. Ingrids ektemann Knut Oskar er overbevist om at noe oppholder seg i andre etasje. Han vekkes om natten av det han mener er tunge skritt som beveger seg fra gangen og inn på badet. Vi hører steg langs gangen her nå. De kommer inn, går inn på toalettet, bruker toalettet, og det er ute av stand, det er ødelagt. Men du hører fra det, vannet går ned gjennom røra, du hører sisternen fylles opp igjen, du hører personen gå bort, vasker fingrene i vasken, og de går ut igjen. Og vi kan gå inn rett etterpå, og vasken er tørr, og toalettet vet jo vi det ikke fungerer.
Hvordan forklarer du dette? Det går ikke an å forklare det. Jeg har... Ja, det er i hvert fall en eller annen person som bruker det. Det eneste jeg har kommet frem til. Men det er i hvert fall ingen av oss som bor her. Og du er ikke i tvil om at, det, at du hører riktig? Nei, nei, nei. Du hører det trener. Det er ingen av ungene dine som... Nei, det er det for tunge skrett til. Knut Oskar opplever nærværet sterkest i andre etasje. Når han skal opp, føler han at noe hindrer ham i trappa. Når vi kom opp, opp gjennom her, så ble det is. Du følte en sånn isfront. Så du hadde ikke noe... Følte seg det, du hadde ikke noe lenger opp å gjøre. Du ser jo ingenting, men du føler at det er dit, men ikke lenger. Det er ikke alltid sitt eget hus. Når han begynner å pusse opp rommene i andre etasje, får han et sterkt fysisk ubehag. Og han føler at noen iakttar ham mens han arbeider. Kona mi og ungene de var nede. Så bare kikket jeg ned trappa tilfeldigvis. Og der så jeg dama sto og følte med meg. Jeg er sikker på at jeg hadde kontakt med henne, så jeg så henne inn 3-4-5 sekunder. Plutselig så var hun borte vekk igjen. Ja. Du fant ikke på, du sa ikke noe til da? Nei, jeg ble såpass sjokkert at jeg fikk ikke ut noe. Første gangen jeg så noe, så satt jeg faktisk på stua. Og da så jeg ut i gangen, og så da en svart skikkelse, så gikk ut i gangen. Jeg vet ikke hvem som gikk der, eller hvem det nå var. Det var helt... Og jeg synes det var litt ekkelt. Ingrid sier hun har sett skikkelsen ved flere anledninger. Av og til så ser jeg bare beina. Men ofte ser jeg hele skikkelsen. At det er en høy, tynn, svart... Ja, jeg tror det er en mann. Også Knut Oskar mener å ha sett den samme skikkelsen i gangen. Så kommer han her, han går forbi her, og så kan han ofte gå tilbake igjen. Han går egentlig begge veier. Og der heller ser vi fjes, men vi ser skikkelsen, konturen av han. Og der han er gråaktig, og overdel, og litt mørkere bukse. Har du noen formening om alder og sånn? At det er måten å gå på, precis, og kan ha gått, det er det mest å si, en litt eldre mann. Mm. Ja. Han er ikke den som går så veldig fort. Ja. Det ser ut som at han nesten ikke løfter beina, men han nesten bare sleper etter siden han går bortover. Så. Denne svarte skikkelsen, han går inn her nå, og så ender da bort i kroken der, eller inn der på rommet der nå. En gang jeg stod her nå på kjøkkenbordet her, stod jeg og laget til noe, og så ut av vinduet, og da så jeg en mørk skikkelse, en svart, med hodet og så halsen, skuldrene, og så gikk fra døra og ned trappa. Og da kikket jeg rundt svingen, og helt ned på hovedveien for å se om det var noen, men det er ingen å se. Har du sett vedkommende flere ganger, eller? Ja. Jeg har sett det flere ganger. Samme skikkelsen? Ja. Og det er flere i familien også som har stått på kjøkkenet og sett at det har gått ned i trappa. Både moren og søsteren til Ingrid har sett skikkelsene. Ingrids søster kvier seg for å passe barna alene i huset. Det er nesten ingen som tør her og tør å være barnpika her om kvelden. Det er svært få som vil sitte her selv på dagtid. Barna har også fått føle fenomenene på kroppen. Så når datteren min sitter her og gjør lekser, så
så føler jeg liksom at det er noen som ofte puster henne i bakken noen. Og hun snur seg og kikker, og hun ser ingen. Datteren er også svært urolig om natta. Dette gjør når vi ikke har hodet sitt i. Nei. Dette er et kaldt parti, så hun føler at hun sover veldig dårlig når hun ligger med hodet der. Så hun har hodet sitt her inne i stedet for. Da føler hun seg bedre, tryggere. Her inne så har eldste datteren min, hun har sett en mannskikkelse. Her nå. Den sto omtrent her. Litt skjegg, og så ser det litt gammeldags kledd, så hun ser. Og så sto han da og strøk på en sånn rødspragla katt. Og så tydelig som at han både hadde skjegg og at en rød ja. Katt, det var ikke noe tvil om, til og med spraglende. Ja. Knut Oskar tror han kan ha sett den samme skikkelsen som datteren. Hvordan så det ut? Slutten av 60, begynnelsen av 70-årene, med skjegg, cirka like høyt som er litt kraftig, med dressjakke, og svart dressjakke og en hvit skjorte. Med en rødbrun katt i armene. En rødbrun katt i armene? Ja. Det er ikke bare den eldste datteren som har sett en skikkelse. Også sønnen hadde en skremmende opplevelse da han lekte alene i andre etasje. Så satt han da på denne siden her nå og kjørte biler. Det er ingen problemer med å være oppe i det hele tatt. Og så går det da et par damebein bak han og stopper opp litt, og så går de videre fra derifra og bortover her. Han kom hylende ned igjen, og har siden ikke ville ha vært oppe i andre etasje. Hva tror du om alt dette her, Ingrid? Om alt det som skjer? Det er veldig ekkelt. Tenk på at du har barna der, og prøver ikke at ungene skal bli for redde. Og til tider så har jeg vært ganske så redd. Det har vært sånn at jeg har følt at jeg vil rømme huset. Ta med meg alt sammen og ungene i de klærne vi har stått og gått i. Og bare sprenning ut av huset. Her inne så skjedde det noe merkelig en gang. Det var trent nesten midt på natta. Mm-hmm. Vi stod i stor seng her nå med sånne jerngavler, kan du si. Mm-hmm. Med sånne stenger. Og de slutta vel omtrent sånn ned hit. Da våkna jeg midt på natta, og senga rista. Og? Og restet ganske godt. Og da kikket jeg rett nedfor, og da omtrent her ned på gavelen, så sto det der en mannskikkelse og restet i senga. Og jeg følte at jeg så rett på vedkommende, og vedkommende så rett på meg. Og følte at her var det noen som var sint. Enten ville han si meg noe, eller så ville han rett og slett ha meg ut. Mm. Og lurte egentlig på da, å hoppe ut av senga og rømme rommet da. Men jeg hadde ungene mine der også, akkurat den natta. Og vedkommende da, så stod jeg i stedet i senga og bare forsvant i lysluften. Jeg sov ikke resten av den natta. Jeg tørte faktisk ikke å legge meg til å sove i det hele tatt. Ingrid føler at det som måtte være i huset blir enda mer nærgående. Her har vært ei dør, og den er nå nede. Stod en dag og dusja.
Så stod døra omtrent, ja, kanskje bare en, så mye en glis, nesten igjen. Og da kom de hånden innenfor dørklinken på innsida. La det seg hånd så fint, sånn, så bare til hit. Og så gikk døra opp. Det gikk kaldt nedover ryggen, og jeg bad om at de skulle lukke døra, og det litt fort. Da gikk døra sakte, men sikkert igjen. Og hånda og bare forsvant i løse lufta. Jeg tror mer eller mindre jeg var vetteskremt, for å si det sånn. Jeg skyndte meg og skilte ut såpa, og jeg sto her og lurte på om skal jeg tørre å gå ut, eller skal jeg stå her inne resten av natta. Mens vi er i andre etasje med Ingrid, skjer noe uventet i første etasje. Knut Oskar får et overraskende møte med skikkelsen de begge mener oppholder seg i gangen nede. Nå er jeg skjelven og klam i hendene. Jeg føler meg urolig i kroppen. Hva som skjedde? Jeg satt meg her med PC-en, og plutselig så går jeg fra kjøkkenet rundt hjørnet og stopper med bordet. Det var steg, og det var temmelig så tydelig. Og dette skjedde altså nå, mens vi var oppe i andre etasje? Ja, ja. Og det er ikke oss du hører? Nei. Det kom bakfra, og du hørte det kom på samme gulvet som dette. Jeg tok ingen sjanse på å snu meg. Jeg kjente det kaldt ned ryggen, men nesten frøs fast før jeg snu meg. Da var det ingen i rommet nå. Jeg hadde ikke ventet akkurat når det skulle skje i dag, da. Nei. Ja. Med såpass mange folk ut, så. Jeg hadde ikke ventet det skulle skje noe som helst. Familien begynner å bli sliten av fenomenene og føler seg utrygge hjemme. Knut Oskar har sett en eldre kvinne som iakttok han da han pusset opp andre etasje. Han hører også noen som oppholder seg på badet om natta. Ingrid har opplevd en mann som ristet i sengen hennes nattestid. En gang på kjøkkenet følte hun også at hun ble kvalt av noe hun ikke kunne se. De to eldste barna har sett skikkelser i andre etasje, og datteren føler seg overvåket når hun er på rommet sitt. 8 år med uroligheter har gått sterkt inn på familien. Vi har vurdert mange ganger å flytte. Vi har til og med gått så langt at vi har gått inn og hentet salgsoppgave og vært på internett og kikket og vært boliger. Men vi trives så godt at vi vil ikke flytte. Vi trives i gata her, og naboene kjekke, og området, resten rundt her, både når det gjelder natur og alt. Det er jo så koselig å bo her. Det er det som holder oss igjen. Da. Familien ønsker hjelp til å løse problemene i huset. Vi tar med klarsynte Olav Moldestad til Skarbøvika, der familien bor. Kanskje kan han finne ut hva som er årsaken til forstyrrelsene i huset. Jeg håper han klarsynte kan finne ut hva som er her, og kanskje klarer å få deg vekk, for å fjerne deg, så her blir fri. Vi har ingen ønske om å jage noen sånn sett, men vi ønsker en bedre atmosfære i huset, at barna skal føle seg tryggere, at vi skal få slippe å oppleve flere nifse og skumle episoder. Familien har aldri snakket med media om problemene sine, så Olav har ingen mulighet til å kjenne saken fra før.
Au. Jeg fikk veldig vondt i skuldra mi. Enten så er det bare meg, eller så må det være energien, og så er jeg. Når jeg kommer inn her, så er det et vilt kaos med sorte partikler som sører opp, energier som sitter her. Og jeg føler ganske mye press i skuldrene og nakken. Får nesten sånn her i brystet. Jeg vil bare ut en tur her, så det er så pressende energien. Etter bare få minutter må Olav ut for å ta en pause. Så dette er veldig spesielt. For 8 år siden flyttet familien Vestad inn i sin nye bolig i Skarbøvika. Etter kort tid opplever de at de ikke er alene i huset. De føler seg iakttatt og har sett skikkelser av det de opplever som en eldre mann og kvinne. På badet i andre etasje har de hørt lyder om natta. Du er ikke i tvil om at du hører riktig? Nei, du hører trener. Etter 8 år med uro i hjemmet er familien sliten. Vi føler det at det er noen som vil jage oss ut, for å si det sånn da. Ja, at vi er veldig uønsket. Vi kontakter klarsynte Olav Moldestad, som skal undersøke om fenomenene familien opplever kan skyldes åndelig aktivitet i huset. Olav skal nå undersøke hjemmet til familien. Å, faen meg. Akkurat her er det en enorm kraftig vibrasjon, som gjør at jeg nesten rister en god del selv. Jeg forstår ikke at det folk har klart å bo her, altså. Det hadde blitt ganske dårlig om jeg skulle vært her mer enn en dag. Men spesielt i trappa her, så føler jeg et veldig ubehag. For at her hører jeg bare skrittet. Det er som at jeg hører noen som går rett foran meg her, selv om at det er ikke se noen. Ganske frustrerende. De som har bodd i huset her vil helt sikkert bli påvirket av energiene som er her inne. At de også føler at noen kan holde øye med dem mens de gjerne ligger i badekaret. Og det er jo ikke alltid like hyggelig. Hvis jeg får opp her, så er det som at her bruker jeg å stå. Det står faktisk en dame. Så stakkars unge som har lagt i den senga der.
Det må ha vært ganske frustrerende, vil jeg tro. Her får vi også besøk. Da ble jeg spurt om hva i alle dager vi gjør her. Hun er overrasket at jeg kan kommunisere med henne. Det jeg bruker jeg for å kunne påvise henne, blant annet som står rett foran meg her nå. Så holder jeg i søkepinnene mine. Det er veldig urolig. Bare jeg står her. Når jeg går imot, så får du oi, utslaget her når jeg treffer henne. Sånn. Her har vi utslaget på. Olav går inn i en meditativ tilstand for å kunne kommunisere bedre med kvinnen han opplever i rommet. Anne-Britt Pettersen får opp navn. 1721, 1721, ja. Jeg mister nesten balansen. Hun får ta meg i handen og komme seg. Det er etter noe hun skal vise meg også. Så jeg får bare prøve å følge etter og se hvor hun vil hen. Jeg får bare følge etter henne. Og hun drar meg bortover mot hjørnet her i huset. I det huset de hadde tidligere, så akkurat i området her, så hadde det stått senga der hun døde. Olav ser også en mann i forbindelse med kvinnen. Det jeg også føler her inne, det at både mann og dama har dødd i samme område, eller i her vi står. Han skal nå prøve å finne ut mer om mannen han opplever. Men jeg har lyst til å kommentere at jeg føler at det er noe som går her. At jeg hører skrittet. Som det er som at det går over gulvet. Men det er litt sånn litt haltende lyd, som at jeg kjenner det selv på meg selv. Smertene som han har hatt. Det er ikke så veldig mye han er her oppe, men han vil kunne bevege seg litt i gangen her, sånn som du vil høre rett og slett skrittet også, at det fortsetter ned i trappa. Men han ville ha mest tilhold i den nedre delen. Forrige gang Olav beveget seg inn på kjøkkenet, hadde han store problemer. Nå prøver han en gang til. Uff, får jeg skuldra meg igjen. Jeg vet ikke minne det om her. Også sånn som området her og i gangen der ute, så er det sånn at når jeg skal snakke, så er det sånn at jeg av og til må hente igjen pusten for å få sagt det jeg skal si, for det er så pressende på bryst at det er veldig, veldig ubehagelig. Olav har opplevd mye urolig energi.
og fornemmer en mann og en kvinne som går igjen i huset. Vi skal etter hvert undersøke om opplysningene han ser kan stemme med virkeligheten. Men først skal han få møte familien og fortelle dem mer om det han mener befinner seg i hjemmet deres. Jeg er mest spent på å få bekreftet at det virkelig at det er noen her nå. God dag, Rag. Olav. Ut. Hei, Olav. Ja, kan du gå inn? Ja. Det var veldig, veldig spesielt å komme hit. Det er ikke alltid jeg får oppleve ting som det her. Jeg har slet en god del mens jeg har vært her i dag. Jeg vil bare ut en tur her, så det er så pressende energien. Jeg kunne ikke forstå hvordan dere klarte å bo her. Jeg hadde bare lyst til å utfores mulig når jeg kom egentlig, for å få frisk luft og pust, og pust i bakken, for det er veldig sterke energier. Jeg får opp en mann, jeg får opp en dame. Mann som jeg får opp navnet Christian. Og det navnet som slo meg på han Christian, det var Alvestad eller noe i den del. Og kona til han mann, hun heter vel Anne Britt. De hadde to barn. En som heter Miriam. De andre er litt diffuse, klarer ikke helt å få opp navnet på han. Og de har bodd på plassene tidligere, ikke i huset, men før huset her ble bygd, så har det stått en gård. Hun har også drevet en del med fiske og fangst. Er det også samme mann som jeg kan ha til å høre, går jeg fra kjøkkenet og rundt rommet der borte og inn hit? Er det samme person? Det er nok han mann. Det ser ut som at han nesten ikke løfter beina, men han nesten bare sleper etter siden han går bortover. Så. Vil du av og til høre at han subber litt han ja. Med en fot? Så han har hatt en del problemer med venstre hofta si. Men når jeg gikk, så var det plutselig så jeg begynte å halte selv når jeg gikk der. Han går ifra stua her, og så er det trappa opp. Og beveger seg av og til da en liten grann inn mot badet og stopper opp der. Ja. Kan det være samme mann som hadde det lukket opp den døra når... Ja. Vi har vært inn på badet. Han liker å stå i døråpningen og holde øye med den som er på badet. Og nå når dere har fått opp et forheng, så har han så klart fritt innsyn han. Mm. Så han slipper å helpe å styre og åpne den døra for å se inn og ha oversikt over det. På det innerste rommet, der hun har en sånn rosa seng, der var også veldig urolighet av energien. Dette er et kaldt parti. Hun føler at hun sover veldig dårlig når hun ligger med hodet der. Så hun har hodet sitt her inne, i stedet for. Da føler hun seg bedre tryggere. Og det skyldes faktisk hodet amma. Hun har vært veldig glad i barn. Og ikke noe negativt i de som er her i huset. Det er ikke det, men energien som de skaper er negativt virkende på de dere som bor her. Oppe på det barnerommet så ble jeg liksom dreid rundt, og da fikk jeg oppmerksomhet på hodet hamma som kom inn og liksom nysgjerrig og lurt på hva som skjedde. Jeg fikk opp da en god del informasjon ifra henne om hva hun hadde, som var dødsårsaken. Blant annet var tuberkulose. Begge to hadde blitt smittet og dødd. Grått hår, har du det? Ja. Satt opp håret bak sånn, med en som en svart sånn kjolelignende drakt hun hadde på seg. Som hun har sett når jeg er oppe og reiv opp i andre etasje, reiv veggen til det som var i gang kjøkken her nå. Stod og kikket ned i trappa. Men det er jo der oppe jeg har påpekt et område der blant annet hun har dødd. Og når du har holdt på der oppe, så vil hun så klart bli nysgjerrig på hva som skjer der. Olav prøver nå å få kontakt med de angivelige åndene, for å finne ut mer om hvem de er og hvorfor de oppholder seg i huset. Da ber jeg meg til Anne-Britt og Christian.
kommer ned til meg. Jeg får opp Anne-Britt. Jeg spør deg noe om når du er født. 1683. Får jeg til svar. Jeg spør Christian, når er du født? 1679. Det har jo vært bare et mindre bruk, altså. Ikke noe sånn sværgård, det her. Det som dukker opp, det er faktisk... Jeg lurer på om det er Alvestad gård. Det ligger i etternavnet til deg som har bodd her. Gården forsvant vel... muligens tidlig på 1800. Og det skyldes veldig mye forfall at det er blitt revet til slutt. Det de hadde usagt var at eller ikke hadde blitt skrevet et testament til barna. Da barna fikk vite om at foreldrene var døde, så var det allerede noen som hadde tatt over den gården her. Det var også det at foreldrene som elsket barna overalt på jord, ble veldig lei seg og har også hatt tilhold her helt siden den gang de døde i 1721. Åndene har ifølge Olav vært aktive i nesten 300 år. Han skal nå prøve, som han sier, å hjelpe dem over til den andre siden, slik at de endelig kan få fred. Da ber jeg Christian og Anne om dere kan komme hit og stille dere foran meg. Jeg vil at dere også holder hverandre i hånda og følger hverandre over til andre siden. Dere skal også nå få kontakt med deres barn igjen, slik at dere kan reinkarneres og treffes på nytt i deres neste liv. Dere vil nå se lyset foran dere. Jeg vil at dere også skal gå inn nå imot lyset som dere ser. Jeg er ikke redd. Ingen frykt. Det du ser foran deg nå, det er lys av kjærlighet. Da ber jeg deg høgst om at det sirkelen av lys og kjærlighet blir lukka. Skal det bli fri her. Godt å få en bekreftelse på at her har vært flere enn oss selv. Det er det. Så ikke han føler det at han har sett noe som ikke andre har sett. Nå etter dette har skjedd, så er jeg veldig glad for at vi har kunnet hjelpe deg som har gått igjen her huset over på den andre siden da. Om fenomenet familien opplever virkelig er forsvunnet, gjenstår å se. Vi avtaler at vi skal komme tilbake om en måned. Olav ser altså en rekke detaljer om det han mener er ånder som har tatt bolig i huset til familien. Jeg skal nå forsøke å finne ut om noe av det han sier kan stemme med virkeligheten. Vi starter med å undersøke om det kan ha stått en Alvestad gård på tomta til familien Vestad i 1721. Gjennom faglitteratur og lokale kilder får vi bekreftet at det var bebyggelse i Skarbevika på 1700-tallet. Men vi finner ingenting om en Alvestad gård.
Olav sier at ekteparet på gården var småbønder som også livnærte seg av fisk. Vi leser at befolkningen i Skarbøvika stort sett bestod av småbønder og fiskere på 1700-tallet. Ekteparet skal ha dødd av tuberkulose i 1721. Sykdommen ble tidligere kalt tæring, og folk som levde av sesongbaserte næringer var spesielt utsatt. Heriblant fiskere. Gården Olav ser skal ha forfalt i begynnelsen av 1800. Vi leter videre og finner noe interessant. I 1780 forsvant torsken fra Ålesund, og store deler av befolkningen flyttet. Siden folketallet sank betraktelig, er det også nærliggende å tenke seg at gårder har blitt stående og forfalle. Kanskje var dette også skjebnen til gården Olav ser. Vi har altså ikke klart å finne noen Alvestad gård i Skarbøvika. Men hvis det var en gård på tomta, så måtte den ha sett omtrent sånn ut som denne 1700-tallsgården bak meg her. Olav fikk en rekke detaljer om det han kaller ekteparet Christian og Anne-Britt. Og kanskje kan vi finne ut mer om de to. Ålesunds kirkebøker fra 1600- og 1700-tallet ligger digitalisert i statsarkivet. Vi søker etter ekteparet Christian og Anne-Britt i vielsesprotokollene. Søket gir ingen treff. Heller ikke i begravelsesprotokollene finner vi ekteparet. Ingen Christian og Anne-Britt har heller døpt sine barn i Ålesund den aktuelle perioden. Trass i mangelfulle funn i kirkebøkene kan familien Olav Ser likevel ha bodd i Skarbøvika. I en artikkel om kirkebøkenes pålitelighet leser vi at innholdet i bøkene fra 1600- og 1700-tallet kan være mangelfullt og upresist. En måned er gått. Det skal nå bli spennende å høre om fenomenene i huset er forsvunnet, eller om det fortsatt er uro. Hei, Gry. Hei, hei. Takk for sist. Det som må være et helt annet hus. Så det er stor forandring? Ja, veldig stor forandring. Det, ikke ser vi noen, ikke hører vi noen. Det er så stille at det er så veldig uvant. Akkurat som freden har senket seg i hele huset for oss, er det sånn. Vi har ikke klart å spore opp ekteparet som Olav så. Heller ikke funnet gården som han mener lå her i 1721. Men roen har i hvert fall senket seg over familien Vestad og hjemmet deres. Så spørsmålet er da om dette bare er en historie om tilfeldigheter og innbilding, eller om det faktisk var ånder i huset bak meg. Det spørsmålet er det ingen som kan gi et tusen takk for i kveld. Neste uke i Åndenes makt. Ja, her er det igjen. Den jeg har sagt. Han spiste helt inn. Trekk ned toalettet, la vannet renne. Ikke jeg vil ut av kjøkkenet.